So. Velkommen til konferansen Psykisk helse og livsmestring i skolen. Vi håper denne dagen vil stimulere til diskusjon og bidra til en bredere forståelse av psykisk helse og livsmestring i skolen. Det har vært stor interesse for konferansen. Derfor så vil den bli streamet. Den ligger på Helsedirektoratets Facebook-side som en event. Og for dere som lurer på passord og nettverksadresse for dette hotellet, så er det Radisson Guest, og så er det åpent. Men dere trenger ikke gå inn på streaming, der følger vi her. Jeg heter Hildegunn Brattvåg og jobber i Helsedirektoratet med psykisk helse og folkehelse. Før jeg gir ordet videre, så har jeg lyst til å gjøre som de gjør i skolen, for å få vite hvem som er i salen. Så rekk opp en hånd, alle som jobber i skolen. Rekk opp en hånd, alle som jobber i helsetjenester eller tjenester for barn og unge. Og hvem er dere som jobber i administrasjon, i kommuner og fylker? Og dere som jobber i forskning og høyskoler og utdanningsmiljøer. Og så har vi også noen statlige myndigheter. Og til slutt, organisasjoner, stiftelser og andre som jobber med psykisk helse i skolen. Så fint. Velkommen til alle. Da vil jeg gi ordet til de to avdelingsdirektørene for hvert sitt direktorat. For utdanningsdirektoratet Marit Hognestad og for helsedirektoratet Ellen Margrethe Karlsen. Velkommen. God morgen, alle sammen. Det er en glede for oss på vegne av Helsedirektoratet og Utdanningsdirektoratet å ønske dere hjertelig velkommen til denne konferansen om psykisk helse og livsmestring i skolen. Det er veldig hyggelig å se at så mange har kommet hit. Det har vært veldig stor interesse for konferansen, og sånn som vi ser på opprekningen av håndsopprekningen her, så er det en veldig bred deltakelse fra både utdanningssektoren og fra helsesektoren. Og det er så bra, for det lover jo så godt for dette arbeidet fremover, at interessen er der. For dette er jo et tema, psykisk helse og livsmestring i skolen er et veldig sentralt tema nå. Står høyt på dagsorden, og i henhold til skolens brede samfunnsmandat så handler arbeid med psykisk helse og livsmestring ikke bare om å forebygge psykiske vansker eller å ta vare på de som har vansker, men det handler om at alle elever skal ha det godt på skolen, ha det bra og skal ha et opplæringstilbud som stimulerer til god læring og god utvikling for alle elever. Alle har en psykisk helse. Og i løpet av denne dagen i dag så vil vi bli presentert ulike perspektiver på arbeidet med psykisk helse og livsmestring, både i skolen og i tjenestene. Ja, så det vi vil høre om i dag er hvordan psykisk helse kan forstå i et skoleperspektiv, og hvordan det er relevant, som Marit sa, i skolens samfunnsmandat. Vi vil høre at det er mange tilnærminger til det å jobbe med psykisk helse i skolen, mellom skolen og PPT, og mellom skolen og helsetjenesten. Helsedirektoratet og Utdanningsdirektoratet har i mange år hatt et samarbeid om elevenes helse, trivsel og mestring og læring i skolen. Begge direktoratene har gjennomført tiltak for å styrke dette arbeidet, både hver for seg og i et samarbeid. Og i 2013 så ønsket vi å formalisere og jobbe bredere og videre med dette sammen med forskningen. Og da startet vi da på et FoU-prosjekt, femårig prosjekt, med skolen som arena for barn og unge psykiske helse. Der målet var sammen, og sammen med kommunene og forskningen,
som dere vil høre mer om senere, ville utforske hvordan vi kunne jobbe bedre og bredere på dette feltet. Og dere vil få høre mer om dette senere I dag fra forskningen. Det beste bidraget som vi kan gi en god psykisk helse for alle elever, at skolen og de tjenestene som har ansvar for barn og unge, utfører sine unike samfunnsoppdrag på en god måte, og samtidig arbeider godt sammen. Men hvordan forstår vi da dette psykisk helsebegrepet? Det ikke et ukjent begrep, hverken I skolesektoren eller I helsesektoren, men når vi begynte dette arbeidet, så hadde vi kanskje litt forskjellige opplevelser av hvordan vi tilnærmet oss dette begrepet. For det sånn som Marit sa, at tidligere har det vært sånn at det har vært dette med å hvordan skolen skal ivareta de som har psykiske lidelser, som har psykisk uhelse. Det var sånn at helsesektoren skulle komme inn og gi skolen undervisning om hvordan man kunne både oppdage og legge til rette for disse elevene, og hvordan man skulle takle disse elevene som hadde utfordringer. Noe som har gjort at det ikke sett på hvordan vi I nok grad kan se på skolens kjernevirksomhet og undervisning, hvordan vi kan tilrettelegge dette for at alle elever skal ha det bra. Nå det sånn at gjennom de siste årene så har man fått en bredere forståelse av dette med psykisk helsebegrepet. Vi har fått et bedre kunnskapsgrunnlag, og det gjør at psykisk helse som et fellesprosjekt av sektorene, på tvers av sektorene, har gitt oss en veldig viktig mening. Og inngangen til dette prosjektet har vært å samles om en bred forståelse av begrepet psykisk helse, slik Verdens helseorganisasjon har definert psykisk helse til å handle om. En tilstand av velvære, der individet kan realisere sine muligheter, kan håndtere normale stresssituasjoner I livet, kan arbeide på en fruktbar og produktiv måte, og I stand til å bidra overfor andre og I samfunnet. Og det samsvarer jo I veldig stor grad med den norske skolens brede samfunnsmandat, sånn som vi finner det I de sentrale styringsdokumentene, sånn som overordnet del, opplæringsloven, og sånn som vi også ser som viktige elementer I fagfornyelsesprosessen som vi nå står midt oppi. Så lurer vi da på, hvordan står det så til med den norske barne- og ungdomspopulasjonen? Og vi så heldige, at vi nå siden 2010 har hatt gratis, at kommunene har hatt mulighet for å delta I gratis ungdataundersøkelser, og vi vet noe om hvordan barn og unge har det. Vi vet at det en veltilpasset generasjon som har god kontakt med sine foreldre, som trives på skolen, og som I stor grad har nære vennerelasjoner, og som har det bra. Men samtidig så det noen tall som urovekkende. Blant annet så viser rapportene at psykiske helseplager har økt fra 11 blant jenter fra 11% I 2011 til nesten 20% I 2016. Og det tenker vi noe som vi nødt for å jobbe videre med og se hvordan vi kan løse på tvers av sektorene. Ensomhetstallene også de høyeste siden ungdata kom. I videregående skole så rapporterer 11% av guttene og 27% av jentene at de mye eller veldig mye plaget av ensomhet. Og det også sånn at det har vært I 2016 en nedgang av antall jenter som trives på skolen og en andel som opplever å bli plaget, truet eller frosset ut av andre ungdommer. Så vi har noen utfordringer som vi må løse. Og det som skjer nå at vi får mer og mer kunnskap. Og det som da viktig når vi får kunnskap, at vi da bruker den kunnskapen til å gjøre endringer og forbedringer I praksis. Kunnskapssenteret for opplæringen har akkurat publisert en kunnskapsoppsummering om stress I skolen. Og den kunnskapsoppsummeringen den bekrefter at dette et problem som man nødt til å ta tak I. Og de gir også klare råd om hvordan skolen kan ta tak I dette spørsmålet om stress I skolesituasjonen.
Nå det jo ikke sånn at skolen alene kan redusere prestasjonskulturer og stress, men skolen kan gjøre sitt på sitt område. Jeg synes det interessant for kunnskapssenteret kom med fire konkrete anbefalinger når det gjelder dette med stress I skolen. Det første går på selve undervisningssituasjonen. Hvis undervisningen engasjerende og tilpasset elevene, og dersom skolen klarer å lage en god balanse mellom å bli utfordret, men også oppleve mestring, det reduserer stressnivået. Det samme gjør om man klarer å lage et godt og trygt læringsmiljø, hvor man trygg, man tillit til de voksne på skolen. Det reduserer stress. Og så det dette med arbeidsbelastningen. Dersom man klarer å lage arbeidsbelastningen nok så jevn gjennom året, så reduserer det stressnivået. Og så vet vi det at det ofte blir opphopninger av arbeidspress I skolen. Det har med terminoppgjør å gjøre, det har med avslutninger, at man, og dette vil kreve samarbeid og koordinering mellom lærere. Men så vet vi at I skolen og ellers I livet så vil vi få en opphopning av arbeidspress. Og det en viktig jobb for da skolen å lære elevene å sortere og prioritere og håndtere arbeidsmengder. Så det hvis man får det til, så vil det redusere stressnivået. Og det fjerde og siste handler om at skolen og de som har kontakt med unge kan være bevisst hvordan de påvirker stresskulturen I skolen ved måten man kommuniserer hvilke forventninger man har om prestasjoner. Dette noe skolen kan gjøre, men jeg tenker jo også at det jo noe vi som foreldre også kan bidra til. Hvordan snakker vi om forventninger til filmprestasjoner? Dette kunnskap så det viktig at vi nå trekker med oss I andre prosesser. Og I løpet av dagen I dag så vil vi bli presentert forskning og praksiseksempler som til sammen synliggjør ulike tilnæringer om hvordan både skolen og tjenestene innenfor sin ordinære virksomhet kan jobbe systematisk med psykisk helse. Ellen viste til dette FoU-prosjektet, skolen som arena for barn og unges psykiske helse, som vi har stått bak nå I 5 år, og som hadde avslutningskonferansen sin I går. Og AFI, som har følgt det prosjektet tett hele veien, ved Paul Saugen, skal presentere det senere I dag, hvilke ulike strenger skolen klarer å spille på. Men det var en ting på denne avslutningskonferansen I går, som jeg synes var litt interessant, som de løftet opp. Skal du bidra til godt arbeid med psykisk helse, så det tverrsektorielle samarbeidet så viktig. Skolen trenger å ha et forutsigbart og systematisk samarbeid med de andre tjenestene, med PP-tjenesten sin, men også med skolehelsetjenesten og andre tjenester. Så dette systematiske, altså skolens ansvar strekker seg til et visst område, så må andre overta, men denne tverrsektorielle samarbeidet, få det på stell. Det var blitt tydeligere og tydeligere I det prosjektet. Og jeg tenker at disse kunnskapene og informasjonen som vi nå får I løpet av denne dagen så viktig at vi trekker med oss inn I skolens veldig viktige prosesser nå, knyttet til kompetanseutvikling, utvikling av læringsmiljø, oppfølging av nye 9A, hvor aktivitetsplikten for skolene står veldig sterkt, og man skal utvikle egnede tiltak I skolemiljøsaker, Og det veldig relevant også I fagfornyelsesprosessen, blant annet når det tverrfaglige tema psykisk helse, folkehelse og livsmestring skal utvikles. Og dette kommer vi også til å høre mer av I dag, hvordan man gjør det I faget utdanningsvalg. Så det så viktig å ikke tenke at her jobber vi med psykisk helse, der det med læringsmiljø og oppfølging av 9A, og der det med fagfornyelse. Her vi må bruke kunnskapen inn I de ulike prosessene. Og så det sånn som Marit sier, at vi vil ta det med oss inn I andre store pågående oppdrag som går. Flere av dere har hørt om 024-samarbeidet, som 5 direktorater jobber sammen om å bidra til bedre tverrfaglig innsats for utsatte barn og unge, for på sikt å øke gjennomføringsgraden. Denne kunnskapen som vi får fra prosjektet vil vi trekke med oss inn her. For det vi vet lite og har lite kunnskap om, tverrsektoriell praksis sammen. For man har mye forskning som går
på hver sin sektor og løse de gordiske knutene, de vanskelige utfordringene som man av og til står overfor knyttet til barn og unge. Og så har vi også en 10-årig satsning på program for folkehelsearbeid i kommunene, som et forskning på tiltak i kommunene, som vi tenker at her den erfaringen som kommunene har gjort i dette prosjektet, kan man trekke med seg videre inn i program for folkehelsearbeidet og prøve ut de tiltak og intervensjoner som gjort i dette prosjektet. Og så det også sånn, som Marit sa, at man nødt for å samarbeide. Senere i dag vil dere få høre om de nye retningslinjer for helsestasjonen og skolehelsetjenesten, som også trekker fram dette med samarbeid som en helt vesentlig del for å lykkes i dette arbeidet. Så da håper vi at dere vil ha en god fagdag. Vi gleder oss veldig. Dette bare, vi har holdt på i 5 år, dette for så vidt noe som en start på et viktig viderearbeid, for det at det å jobbe sammen det som for så vidt blir pekt på som noe av det viktigste, vi som jobber med tjenester knyttet til barn og unge. Så ha en god konferanse, og lykke til og ha en god dag. Det ble sagt at psykisk helse samsvarer med skolens brede samfunnsmandat. Akkurat hvordan det samsvarer skal vi nå få høre fra Lasse Arntzen. Lasse Arntzen regiondirektør for Statped Midt og tidligere utdanningsdirektør hos Fylkesmann i Sør-Trøndelag. Velkommen. Takk for det. God morgen alle sammen. Jeg kommer ikke til å snakke så veldig mye om psykisk helse eksplisitt. Men så min påstand da at alt som jeg skal belyse nå, det handler likevel om temaet psykisk helse i skolen. For dere må ikke misforstå meg. Tilgang på ressurspersoner med annen fagkompetanse. Det kan være helt avgjørende for at enkelte elever skal få den hjelpen som de trenger for å kunne opprettholde en god psykisk helse. Men vi må unngå å falle i grøfta på begge sider av veien. Hvor vi kan si at den ene grøfta det å ha kun et kollektivt klassefokus. Og den andre grøfta å kun fokusere på enkeltindividet. Begge deler like viktige. Og så det, som det ble sagt i innledningen, det helt avgjørende at de involverte aktørene opptrer koordinert og får utnyttet sin komplementære kompetanse best mulig til ungene våre sitt beste. Men i innlegget mitt så vil jeg likevel da fokusere mest på den ordinære opplæringen. Og hvilken betydning kvaliteten på den har for elevene sin trivsel og læring. Og dermed også for deres psykiske helse. Og mitt hovedpoeng at hvis norske skoler jobber konkret med ivaretagelse av skolens brede samfunnsmandat, så vil de også jobbe helsefremmende. Det handler da om den nederste delen av denne figuren som jeg har lånt fra helsedirektoratet sine nettsider. Jeg skal fokusere på de universelle innsatsene. De universelle innsatsene de vil være viktige for alle elever, og især de elevene som av ulike årsaker utsatt. Jo bedre kvalitet på de universelle innsatsene, jo mindre behov for individuelle tiltak. Så det handler om å ha et systemperspektiv, og også ha fokus på dem som jobber rundt barnet, like mye som fokus på selve barnet. Men først noen overordnede perspektiv. Der. Vi
det jo ikke bare jordkloden som beveger seg mange hundre tusen kilometer I timen rundt universet. Vi lever I et samfunn som I kontinuerlig endring. Og da vil jeg først si noe om barnehagens og skolens rolle I dagens samfunn ut fra et sosiologisk perspektiv. Og professor Ivar Frønes, han inne på at hverken skole eller barnehage som bygg ser annerledes ut I dagens kunnskapssamfunn enn I det gamle, det vi kan kalle industri- og jordbrukssamfunnet. Men de fyller andre funksjoner, og de har andre posisjoner. I industri- og jordbrukssamfunnet så ble ungdom på et vis skrudd inn I voksenrollen. De aller fleste var da på samme alder, de var tidlig I 20-årene. Og når de unge menn gikk inn I arbeidslivet, da gikk de også inn I voksenrollen. Og for de fleste kvinner så ventet da husmorrollen. I industri- og jordbrukssamfunnet så kunne gutta med urotendenser I skoletimen lett finne sin plass I arbeidslivet. I kunnskapssamfunnet så skaper uro på skolen risiko for fremtidig sosial eksklusjon. Det viser jo også rapporter om gjennomføring av videregående opplæring. Så kunnskapssamfunnets krav, det skaper muligheter for de fleste, men samtidig økt risiko for eksklusjon for noen. Og de som tidlig har problem, vil ofte ha dem med seg videre gjennom livsløpet. Og problemer fra tidlig barndom vil forsterkes hvis de ikke aktivt bremses. Og dette gjør også at inngangen til voksensamfunnet den blir sammensatt og uklar. Når og hvordan man blir voksen, det ikke lenger gitt med enkle koder som arbeid og familie. Før så ble man voksen I kraft av alder. Nå det noe du må oppnå, blant annet gjennom din kompetanse. Og utdanning, det har stor betydning. Det høres ut som en floskelformulering selvfølgelig. Men det å ha fullført videregående som et minimum viser seg å ha stor betydning ikke bare for hvordan det går med deg I arbeidslivet, men også for helsa di. Fylkeslegen I Sør-Trøndelag han sier det enkelt og greit at 80% av faktorene som påvirker et menneskes helse har ingenting med helsesektoren å gjøre. Så utdanning viktig, og når vi ser da at utdanning så viktig som det da det helt avgjørende at vi bevisst hva kjernen I utdanningen skal være. Og hvis vi prøver å koke inn opplæringsloven, ta bort paragrafene og se hva som blir igjen, det blir som å lage god saus på søndagene, så kan vi si at opplæringsloven oppsummert handler om at den enkelte ungdom, etter 13 års opplæring I den norske skole, skal kunne si at på skolen så har jeg blitt møtt med tillit, respekt og krav, og de har gitt meg utfordringer som har fremmet lærelysten min. Gjennom skolegangen så har jeg fått utnyttet evnene mine, og jeg har trivdes på skolen. Vi skal altså bygge hele mennesker, og heldigvis danningsoppdraget gjelder fortsatt. Verdigrunnlaget for norsk skole det uttrykkes via formålsparagrafen I opplæringsloven, og generell del, eller overordnet del, som det fra noe av vil heite. Og det må være utgangspunktet både for hvordan kommune og fylkeskommune som eier, styrer, måler, vurderer sine skoler, men også I den pedagogiske hverdagen. Jeg svært opptatt av hvordan skoler og skoleeier jobber med å skape sammenheng mellom de overordnede føringene I opplæringslovens formålsparagraf og den praktiske skolehverdagen. Og jeg skal komme nærmere inn på det nå etter hvert. Så kanskje noen som tenker at alt dette snakket om verdiene I formålsparagrafen,
at det høres svulstig og generelt ut, men det det faktisk ikke. Jeg skal vise dere et eksempel på hvordan verdiene kan innlemmes i opplæringen. Og jeg håper det eksempelet med på å vise hvor viktig det å være bevisst og se sammenhengene mellom overordnede føringer og praktisk hverdag. Her skal dere se et par eksempler på matematikkoppgaver for et første trinn i Nord-Korea. 8 gutter og 9 jenter synger lovsanger til Kim Il-sung. Hvor mange barn synger til sammen? Den for så vidt snill og grei. Så ser vi. 3 soldater fra den koreanske folkearmé drepte 30 amerikanske soldater. Hvor mange soldater drepte hver av dem hvis de drepte like mange fiendesoldater hver? Og tro det eller ei, det sånn vi ønsker det i Norge også. Forstå meg rett. Det jo bare det at vi ønsker å bli assosiert med andre verdier enn det vi ser på skjermen her nå. I innledningen så ble det nevnt at vi i gang med en revisjon av læreplanverket. Og det noe som jeg ser frem til med stor spenning. Blant annet ut fra de to punktene som står på det lysarket her. Nederst så står det at, eller arket er lånt ifra UDIR, da, at læreplanrevisjon det skal også medføre et verdiløft gjennom ny overordnet del til læreplanen. Og at overordnet del skal innlemmes i alle fag på alle nivå. Veldig, veldig bra, og helt i tråd med forslagene fra Ludvigsen-utvalget. I tillegg så blir det introdusert 3 nye prioriterte tverrfaglige tema som skal komme tydelig fram i læreplanene i de fagene der det faglig relevant. Det demokrati og medborgerskap, det bærekraftig utvikling, og det folkehelse og livsmestring. Det siste, altså folkehelse og livsmestring, det har over tid vært etterspurt også av elevene selv. Og det blir utrolig spennende å se hvordan dette får sin plass i nye læreplaner for fag. For handlingsrommet der, og vi må gripe det. Kommunene og lokaldemokratiet, altså skoleeiere, med kunnskapsløftet gitt et stort handlingsrom. Og det det resultatet av en ønsket utdanningspolitikk. Det gikk noe omstritt akkurat det. For å si det veldig enkelt, og dette kjenner jo fleste til fra før. Vi har en læreplan som består av kompetansemål som elevene skal oppnå. Hvordan hver kommune, skole og lærer skal jobbe for at elevene skal nå målene, det velger dere selv. Og det åpner for en skole med varierte metoder og arbeidsmåter, der det lokale særpreget kan utnyttes slik at læring kan kombineres med utvikling av lokal identitet. Og kompetansemålene utformet sånn at det legges opp til å utnytte handlingsrommet. Og bare så det sagt, det ingen plikt å bruke lærebøker i norske klasserom, selv om man kanskje kan få inntrykk av det enkelte ganger. Det bildet dere ser på lysarket her, det et eksempel fra en kommune i Sør-Trøndelag, Rennebu, som virkelig har tatt det med handlingsrommet på ordet og skapt seg et lokalt fotavtrykk, som det overordnede dokumentet for lokale læreplaner i skolene i den kommunen. Og det som står inni fotavtrykkene her, det resultat av omfattende prosesser hvor det blant annet har vært folkemøter og workshops i kommunestyret. Og hvor de har prøvd å
virkelig tenkt merkevarebygging av sin kommune når det gjelder også innholdet i skolen. Utrolig spennende eksempel på hvordan det kan gjøres. For det viktig at vi, når vi snakker om kompetansemål, klar over bredden i kompetansebegrepet. I Stortingsmelding 28 så ble kompetanse definert som følger. Kompetanse det å tilegne seg og anvende kunnskaper og ferdigheter til å mestre utfordringer og løse oppgaver i kjente og ukjente sammenhenger og situasjoner. Kompetanse det innebærer forståelse og evne til refleksjon og kritisk tenkning. Og den definisjonen legges også til grunn nå i forbindelse med fagfornyelsen. Takk og pris. Som dere ser, her er mye mer enn byer i Belgia. Det er kunnskaper, det er ferdigheter og det er holdninger i tett sammenheng. Og det er en bekreftelse på at vi skal bidra til å bygge hele mennesker. Her må gjenspeiles i læreplanene, og det må gjenspeiles i opplevd praksis. Og da ser vi også at verdiene i formålsparagrafen gir føringer for mer enn innhold. Og dette er avgjørende når skolen skal bidra til at elevene kan oppnå en kompetanse som morgendagen trenger. Nylig så publiserte World Economic Forum sin Human Capital Report, der de fokuserte på å forberede mennesker for framtidens arbeidsmarked. Testen The Torrance Test of Creative Thinking er ofte brukt som eksempel når man ser på hvordan barns evne til å tenke kreativitet har blitt redusert over tid. 98% av barnehagebarn er ifølge den testen her da, såkalte kreative genier. De kan for eksempel finne uendelige metoder for bruken av et stykke papir. Denne evnen den blir kraftig redusert i den tida ungene beveger seg gjennom det tradisjonelle skolesystemet. Og bare 3% av 25-åringer kan betegnes som kreative geni. Kanskje noen av oss som kjenner oss igjen i dette her. Torrance-testen viser også at det har vært en nedgang i originalitet blant små barn i aldersgruppa barnehagealder til tredje klasse over de siste 25 årene. Rapporten beskriver hvordan skolesystemet har en tendens til å primært fokusere på å utvikle barns ferdigheter innen mer tradisjonelle fag, i stedet for å fremme ferdigheter som problemløsning, kreativitet og samarbeid. Og daglig leder for læring i Lego-konsernet, hun heter Miriam Schøning, hun sier det at det her skaper bekymring når han ser på de viktigste ferdighetene man trenger under den fjerde industrielle revolusjonen, nemlig kompleks problemløsning, kritisk tenking og kreativitet. Og hun mener at det er de viktigste ferdighetene som ungene trenger å lære. Det er også gjenspeilet i denne rapporten. Som dere ser, kreativitet de har hoppet fra en tiendeplass til en tredjeplass over lista med ferdigheter som vil bli mest ettertraktet. Emosjonell intelligens og kognitiv fleksibilitet de har kommet til på lista over ferdigheter som man vil trenge i 2020. Og dette må gjenspeiles i reviderte læreplaner, og så er ikke det nok, for det må gjenspeiles i pedagogisk hverdag. David Bowie var forut for sin tid. Han laget egentlig grunnlaget for fagfornyelsen gjennom å si at «Tomorrow belongs to those who can hear it coming». Og her er jo også helt i tråd med samfunnsoppdraget. Skolen skal bidra til at barn og unge får kompetanse til å mestre eget liv, men også å bidra til å videreutvikle verden, en verden vi ikke vet hvordan vil se ut. Ok, skifte vinkling og skal snakke litt om skoledemokrati og elevmedvirkning. Jeg regner med det sånn
med dere I forsamlingen her I dag også, at hvis dere føler at dere får medvirke og blir tatt på alvor, så føler vi at det veldig ok. Og jeg vil påstå at elevmedvirkning, som en verdi I seg selv, men det også en forutsetning for at bredden I kompetansebegrepet skal dekkes. Og elevmedvirkning, det må gjennomsyre alt vi gjør I skolen, og det handler så om så mye mer enn elevråd. Det blå her, det hentet fra formålsparagrafen, om at elevene og lærlingene skal ha medansvar og rett til medverknad. Så det kanskje lett at vi først og fremst fokuserer på boksen til venstre, om at det handler om deltakelse I demokratiske organ, eksempelvis elevrådet. Men det ligger også føringer, både I regelverk og I andre overordnede dokument, på at det mer enn som så. Det handler om å involvere elevene I planlegging, og det kan være alt fra lokalt arbeid med læreplan, sånn som eksempelet fra Rennebu med fotavtrykket vist, men også I konkret undervisningsplanlegging. Vi skal selvfølgelig involvere og la elevene medvirke I selve undervisningskonteksten. Videre så det faktisk et krav I regelverket om at elevene skal ha medvirkning I underveisvurderinger. Og som det ble sagt I innledningen, det et nytt kapittel 9a I opplæringsloven om skolemiljø, og der det lagt vekt på medvirkning knyttet til faktiske saker som oppstår, men også elevmedvirkning I det generelle arbeidet med skolemiljøet. Elevene skal få ta del I planleggingen og gjennomføringen av arbeidet for et trygt og godt skolemiljø. Retten til medvirkning det følger blant annet av barnekonvensjonen. Jeg synes den så viktig at jeg velger å bruke et par minutter på den. FNs barnekonvensjon den trådde I kraft I Norge 7. februar 1991. Og I 2014 så ble barns rettigheter innlemmet I grunnloven vår. Og legg merke til at barnekonvensjon den har forrang foran andre lovbestemmelser. Det spesielt to artikler jeg har lyst til å nevne I dag. Det ene artikkel 3 I konvensjonen, hensynet til barnets beste. Det skal være et grunnleggende hensyn ved alle handlinger og avgjørelser som berører barn. Og artikkel 12, jamfør elevmedvirkning, barns rett til å bli hørt. Barn de har rett til å fritt kunne gi uttrykk for sine synspunkt I alle forhold som gjelder barnet. Og her det ingen nedre aldersgrense. Og ikke minst, vi skal hensyn ta barn med funksjonsnedsettelser og språklige barrierer, sånn at alle har lik mulighet til å bli hørt I saker som angår seg selv. Barnet må få mulighet til å gi uttrykk for sin mening, og den skal tillegges vekt. Og vi må også være klar over at det å la barn medvirke, det har en egenverdi for barnet selv. Selv om barnets mening ikke vil kunne endre resultatet I saken alltid. Og det sier seg egentlig selv at det vil ikke kunne være mulig å foreta en forsvarlig vurdering av hva som best for et barn, uten at barnet har fått anledning til å si sin mening, og at det tatt hensyn til barnets synspunkter. Det sånn at alle land som har ratifisert barnekonvensjonen sender rapporter til FN og får tilbakemelding på det. Vi får snart en ny tilbakemelding, men I den forrige fra 2010 så uttrykte FN en bekymring på områder som rusrelatert problematikk, psykisk helse, frafall I videregående og mobbing. Og I tillegg så var det en klar anbefaling til Norge om å sikre større bedre barnets beste vurderinger og barns rett til å bli hørt. Så vi må ikke tro at alt det her gjelder andre og ikke oss. Men alt jeg har sagt til nå, det jo for så vidt viktig. Men når alt kommer til alt, så handler det egentlig om det her.
Og det snakk om de synlige og de usynlige trådene mellom oss mennesker. Altså relasjoner. Relasjon, lærer-elev. Relasjon, elev-elev. De trådene som forbinder oss alle, enten vi det bevisst eller ikke. Relasjonskompetanse det helt avgjørende for at vi skal lykkes i praksis. Og hvis det noen som nå mestet oppmerksomheten og lurer på hva dette her egentlig så det bruskfiber fra et kneledd. Vi skal ikke ha noe matematikktime, men jeg synes at denne formen her interessant når jeg snakker om relasjoner. Hvis vi formen her, så står N for antall personer i gruppa. Og hvis det to personer, da trenger vi ikke å sette opp det som en ligning, da vet vi at det en relasjon. Og vi tre, så blir det tre relasjoner som i triaden. Fremdeles det ganske oversiktlig, men vi sju i gruppa, så vi plutselig opp i 21 relasjoner. Og i en klasse på 24, så det 276 sånne relasjonstråder mellom de voksne og elevene som til stede i rommet. Og noen av de trådene her solid og sprer trygghet og så videre, andre ikke. Og det må vi være klar over. Og det her gjelder jo da både elevene i en klasse, og det gjelder oss voksne som skal prøve å samarbeide både med elevene og med hverandre. De forskerne som studerer svarene fra ungdataundersøkelsene, mener at, det ble jo nevnt i innledningen også, mener at ungdommene opplever press fra sosiale medier om å være feilfri. Og psykiater Finn Skårderud advarer også om at mange foreldre tenker slik, og at de dermed forsterker den her sykelige perfeksjonismen hos barna. Men gode relasjoner, det betyr også trygghet. Og jeg synes det sitatet her fra Åfjord kommune, i forbindelse med en temadag de hadde om psykisk helse i skolen, illustrerer herre. Herre kommer fra en elev. For mange av oss så det å være åpen om at man har en tung dag noe som vanskelig. Det vanskelig å innrømme for andre at man ikke klarte eksamen, at man har dårlig råd, eller at man ikke har hatt tid eller orket å støvsuge huset på to uker. Ingen av oss lever perfekte liv. Det å tørre å være åpen og vise verden alle sider av hvem vi egentlig det kan være med på å senke prestasjonskravene som vi føler på i det daglige. Det må bli lov å ha ripa i lakken. Og dette her handler jo egentlig da om å bygge opp en skolekultur der åpenhet mellom elever og mellom voksne og elever er naturlig, uten at noen skal være engstelig for krenkelser på noen måter. Og det handler blant annet om god klasseledelse, om relasjonsbygging og om voksne som gode eksempler. Til slutt, noen betraktninger om hvordan vi bør jobbe for å oppnå nødvendige endringer. For uansett hvor vi jobber hen, så vi delvis husblind og oppslukt av tradisjoner, kultur og historikk. Og den figuren her jo egentlig en illustrasjon på behovet for dobbeltkretslæringsprosesser. For det blir snakket så mye om at skoler skal være lærende organisasjoner. Og en forutsetning for å kunne være i nærheten av å være en lærende organisasjon, det at organisasjonen behersker dobbeltkretslæring. For å se på enkeltkretsen først. Når det oppstår noe vi ikke ønsker at skulle skje, så hvis vi begir oss da inn i enkeltkretsen, så flikker vi på overflata. Vi kan kalle det symptombehandling. Og det vil være tilstrekkelig når de grunnleggende forutsetningene holder, eller at det en enkeltstående hendelse som det lite sannsynlig at vil dukke opp senere. Men problemet at i organisasjoner så bedriver vi ofte enkeltkretslæring, også i situasjoner der det ikke bidrar til forbedring. En årsak det at enkeltkretslæring det ganske ufarlig.
For det krever ikke at vi stiller hverandre vanskelige og grunnleggende spørsmål. For at vi justerer jo bare noe vi allerede er i gang med. Det blir som å gå til behandling til fysioterapeut for stiv nakke hvis problemene egentlig skyldes konflikter på jobben. I dobbeltkretsen så går vi en ekstra krets tilbake. Vi undersøker forutsetningene, og vi prøver å gjøre noe med dem. Ofte blir det å gå inn i den kretsen stoppet av kollektive forsvarsmekanismer som «Nei, sånn har vi alltid gjort det her til oss». Og det blir truende for at det utfordrer forutsetningene for det vi gjør. Ofte i den type prosesser så er det lurt å la andre medvirke. Jamfør det jeg sa her om la elevene medvirke i denne type prosesser. Men for eksempel så kan også PPT ha en mulig rolle i denne type organisasjonsutviklingsprosesser. PPT bidrar med en annen type kompetanse, i tillegg til at utenfrablikket har en verdi i seg selv. Dobbelkretslæring det innebærer i praksis at vi må ha fokus på kulturutvikling. Og det bringer oss over til noen kloke ord fra professor Richard Elmore ved Harvard, som sier det veldig enkelt, men som samtidig viser hvor krevende det er. Før du har flyttet møblene på innsiden av hodet til din enkelte, så har du ikke endret noe som helst. Og endring det kan kun skje via fokus på kultur. Og kultur det bygges via repetisjon og repetisjon. Jeg kan ha veldig lyst til å endre dere, men jeg har ingen mulighet. Endring det kommer innantifra. Men vi kan påvirke andre sånn at de endrer seg. Men da må vi være klok. Vi må vite hvilke knapper vi skal trykke på for å skape incitament for at endring skal kunne oppstå. Ingen kan endre andre, men vi kan bidra til endring. Lykke til med videre arbeid. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. En liten gave fra oss. Takk. Og en klem. Det var hyggelig. Det har vært skrevet mange bøker om psykisk helse i skolen de siste årene. En av de som har skrevet bok heter Marit Uthus. I den skrives det om mange tilnærminger til dette temaet. Akkurat nå har du fått i oppgave å forklare oss hvorfor er dette tema som engasjerer så mange av oss. Marit Uthus, førsteamanuensis, Institutt for lærerutdanninger på NTNU. Velkommen til oss. Takk. Jeg så glad for å være her i dag og få lov å snakke til dere. Jeg lurer på, dere på Facebook? Jeg der av og til. Ikke så ofte, egentlig, for jeg blir så stresset av det. Mine Facebook-venner er nemlig så gode på så mange ting, dem. Og i den sosiale sammenligningens kunst kommer så dårlig ut, synes jeg. Men altså, onsdag 13. september var jeg på Facebook. Det var den dagen Per Fugli gikk bort. Dette var det jeg skrev. Ikke vær et ettall på jorda. Bry deg om flokken din, Per Fugli. Du gikk foran. Du lærte oss at livet er som et pust, og at det gjelder å puste dypt og med kjærlighet. På den måten vil du leve videre. Alltid. Se da. 90 likes. Det er mange likes det, til å være på min Facebook-profil. Og de kom så fort, de her likesa. På kort tid så fikk jeg 90 likes. Det forundret meg, fordi at både media og sosiale medier strømmet jo over av gode ord om Per Fugli denne dagen. Mine små og få ord, hva vart vel det liksom? Men så kom jeg på det. Jeg hadde jo sitert Per Fugli. Ett-tallet. Enkeltmenneske.
individualisering, konkurranse. Stilt opp mot flokken, fellesskapet. Følelsen av å høre til, og av å rommes som den feilvaren vi faktisk er. Nettopp ved å sette ett tallet opp mot flokken, så tror jeg at Per Fugli berører det som utfordrer mange mennesker i vår samtid. Han treffer. Og der tror jeg at gjennomslagskraften hans ligger i det at han treffer. I en prestasjonspresset samtid er det kanskje mer vanlig enn uvanlig at mennesker går rundt med en uro for ikke å strekke til, for ikke å lykkes. En uro for å falle utenfor. 90 likes fordi det treffer. Slik som Aftenposten skrev i minneordet til Per Fugli, et ankerfeste for halve Norge. For å komme til poenget. Psykisk helse i skolen, selvfølgelig er det et tema som engasjerer mange. Hva er det i samtida som gjør at psykisk helse er et relevant tema for skolen? Går vi til den amerikanske samfunnsforskeren Saskia Sassen, så vil vi finne forklaringer i det moderne samfunnet, i et internasjonalisert og kapitalstyrt samfunn, sier hun. Et samfunn er ikke bare lenger et samfunn, men en del av et større og globalt marked. Og på dette markedet så blir enkeltmennesket sine prestasjoner avgjørende for at nasjonen skal overleve. Med andre ord så stilles det krav til oss mennesker i større grad enn tidligere til å kunne være effektiv og konkurransedyktig. Prestasjon kan sånn sett sies å være inngangsbilletten til fellesskapet. Eller om vi snur på det, prestasjon blir en forutsetning for ikke å falle utenfor. Dette, mener Sassen, påvirker oss mennesker. Og hør her, hun mener at det påvirker oss på den måten at vi harner til. At måten vi tenker på, og vår identitet og utvikling harner til, sier hun. Og fordi vi konkurrerer på et internasjonalt marked, så blir utdanning helt avgjørende. Det er gjennom utdanning at nasjoner kan bevare sine velferdssystem og levestandard. Sosiologen David Baker, han snakker om det skolerte samfunn, the school society. Og han sier at nettopp fordi at utdanning er så viktig, så blir presset størst også innenfor utdanningssektoren. Og som et paradoks kan vi si da, så rammes jo barn og unge hardest, fordi de oppholder seg på den arenaen der presset er størst. Og så er det jo ikke bare utdanning barn og unge i dag skal prestere. De skal også prestere kropp og utseende, fritidsaktiviteter og idrett. Og dette formidles til dem lett tilgjengelig og kanskje med massivt trykk gjennom sosiale medier. Den britiske sosiologen Anthony Giddens, han viser til at mennesker i vår tid i mye større grad enn tidligere må håndtere livet våre på egen hånd. Han sier at livsprosjektene våre er individualisert. Ikke bare må vi skape vår egen identitet, mener han, vi er også vår egen lykkes smed. Og dermed vil han karakterisere det moderne samfunnet som et risikosamfunn. Jo mer vi er overlatt til oss selv, jo større er risikoen for å mislykkes. Og for dem som faller utenfor, så kan konsekvensen være fatal i form av tap av egenverdi og usikre framtidsutsikter. Jeg vet ikke om dere kjenner dere igjen i disse samtidsanalysene, men for meg så ble de nylig ganske så reelle. Jeg har en gutt, en sønn, som er nå 13 år, og for en stund siden så fikk han kyssesyken, og han var mye borte fra skolen en periode. En kveld etter at han hadde lagt seg
og jeg trodde han hadde sovnet, så roper han på meg. Så gikk jeg inn til han, og så at tårene trillet nedover kinnet hans. Men Elias, hva er det? Spurte jeg. Og han svarte, mamma, jeg er så redd. Jeg er så redd for å bli en sånn naver. Jeg er så redd for å ikke få med utdanning og en jobb. Er det mulig? Tenkte jeg. Det er som tatt ut av samfunnsanalysen. Min sønn, som har en mor som er oversnittet opptatt av å dempe prestasjonspress. Og hvor hadde han begrepet naver fra? Det var i hvert fall ikke fra meg. Dette bildet ble malt av den svenske kunstneren Petter Tilleberg i 1972. Blir du lønnsom, lille venn? 20 år senere er psykologen og forskeren Martin Covington bekymret for at elevers opplevelse av egenverdi skal komme an på hva de presterer i skolen. Forskningen på elevers selvverd er nemlig nok så klar. Hvis elever opplever det, at egenverdi bestemmes av hva de presterer i skolen, ja, så er det uheldig for den psykiske helsa deres. Elever er hele, unike mennesker, og de trenger å erfare at de verdsettes nettopp for det. Jeg drister meg til å spørre, kan dette prestasjonspresset i samfunnet ha vokst seg til et så digert format at det snakker om en elefant i rommet? Har vi blitt så vant til det at ikke vi lenger ser det? For eksempel, når elever blir spurt hvor kommer dette presset fra, så svarer de, det kommer fra oss selv. Både forskningen til Ingunn Marie Eriksen og den her nye kunnskapsoversikten over stress i skolen, dere skal få høre på Ingunn senere i dag, viser jo det her at elevene har høye forventninger til seg selv. Ja, og stilt opp mot elefanten, så er det kanskje ikke annet å forvente. Er dere med meg? For hvordan kan barn og unge få øye på elefanten hvis de høye forventningene er en del av deres identitet og har blitt en måte å tenke på og en del av deres utvikling som mennesker? Min påstand er at det er nærmest umulig for dem å både se at de selv, medelever, foreldre, lærere, og skolen de går på, er en del av dette større bildet. Jeg hørte forresten vikarierende kunnskapsminister Henrik Åsheim på God morgen Norge på TV 2 her en dag, der han henvendte seg til elevene i skolen og sa at de måtte ikke ha så høye forventninger til seg selv. Og nå så henvender jeg meg tilbake til kunnskapsministeren og sier at det er enklere sagt enn gjort. All den tid de høye forventningene som barn og unge har til seg selv, kanskje må nettopp forstås som denne elefanten i rommet. Så må vi se nærmere på skolen og hva skolens innhold og praksis kan være, slik at elever kommer seg gjennom utdanningssystemet i visshet om at deres egne unike verdi som mennesker står ved lag. Dette er kanskje kjernen for meg i hva psykisk helse i skolen handler om. Og Sølvi Lillejord og kollega uttaler i sin rapport «Stress i skolen» at det er vanskelig å si om stresset skyldes forhold ved skolen eller forhold ved det større samfunnet rundt. Og jeg undrer meg, er ikke det to sider av samme sak? For det første så vil jo skolen alltid være et produkt av samfunnet, og for det andre så er skolen et middel for samfunnet når det kommer til effektivitet og konkurranseevne på et større globalt marked. Og nettopp derfor så lurer jeg på om vi skal begynne å tørre å tenke at skolen kan utvikles til en motvekt i en prestasjonspresset samtid. Og i så fall, hva vil vi vinne på det? Det snakkes ofte om at psykisk helse i skolen er noe nytt, eller det snakkes om det som at det er noe nytt.
Det det altså ikke. Allerede i 1986 ble et europeisk nettverk for helsefremmende skoler etablert. Og arbeidet i dette nettverket hadde særlig fokus på hvordan skolen kunne fremme elevene sin skoletrivsel. Altså det her å gi elever positive erfaringer gjennom skolehverdagen, som grunnlag for å fremme god psykisk helse og dermed læring for elever i skolen. Forskninga viser at det en sammenheng mellom elevers psykiske helse og deres motivasjon for læring i skolen. Elever som har en god psykisk helse er bedre i stand til å dra nytte av undervisninga, og vil dermed kunne prestere bedre i skolefaga. Det med andre ord snakk om positive spiraler, der det ene fører med seg mer av det andre. Ja. Så hvis vi virkelig ønsker oss da, et kunnskapsløft, så har vi kanskje ikke noe annet valg enn å satse på en helsefremmende skole. Så er ikke kanskje spørsmålet om vi tør å utvikle skolen som en motvekt i en prestasjonspressa samtid. Spørsmålet er vel heller om vi tør å la det være. Da Marie Svendsen Næss ringte meg og spurte meg om jeg hadde lyst til å si noen ord her i dag, så fortalte hun meg at Utdanningsdirektoratet og Helsedirektoratet hadde et prosjekt om psykisk helse i skolen, og har hatt det over flere år, og at deres konklusjon i dette prosjektet er at psykisk helse i skolen ikke handler om én ting, men at det tvert imot handler om å holde oppe mange blikk og jobbe på flere plan samtidig. Psykisk helse i skolen er så mye, sa Marie til meg. Og så viste hun til denne boka som jeg har vært med å skrive, og at hun syns at den boka illustrerer det. Så da tenkte jeg at jeg bare skulle vise dere litt hva vi skriver om i denne boka, som et eksempel på forhold som angår elevene sin psykiske helse i skolen. Psykisk helse i skolen handler om elevene sitt læringsmiljø, og at dette miljøet har mindre fokus på elevene sine prestasjoner i form av karakterer eller testresultat, og mer fokus på læringsprosesser og på det å gjøre sitt beste, og på det at det skal være trygt å ta utfordringer og å gjøre feil. Det handler om å sikre at alle elever har positive opplevelser av å høre til i fellesskap, og om å sikre at alle kan ta del og mestre skolefaglige aktiviteter. Det handler om å snu tendensen til utstøting av elever som strever, elever med særskilte behov, og satse på nytt på den inkluderende skolen. Det handler også om å satse på spesialpedagogikken som en ressurs i skolen, all den tid elevmangfoldet befinner seg der. Og det handler om å støtte lærere slik at de kan utvikle gode, tillitsfulle og støttende relasjoner til elevene. Det handler om å gi tid og rom til at elevene kan utvikle sosial og emosjonell kompetanse, der mentalisering trer fram som et nytt og spennende fokus i så måte. Det handler om å realisere livsmestring som et eget fag på timeplan. Og det handler om at skolen skal støtte elever til å bli agenter i egen medieverden. Og kanskje, som flere har nevnt i dag allerede, selv om ikke vi skriver om dette i boka vår, så tenker jeg at det er tid for å se at andre faginstanser skal ansettes i skolen for å bidra til alt dette. Hvordan skal vi så definere psykisk helse når det kommer til skolen? Helsebegrepet har lenge vært under utvikling, og en av de som har gått i front er den amerikanske, eller israelsk-amerikanske sosiologen Antonovsky. Fra at psykisk helse tidligere
har vært forstått som fravær av sykdom, så mener Antonovsky at det må forstås som noe annet og mer enn det. Han undrer seg derfor, hva er det som gjør mennesker frisk? Hvorpå han tenkte at psykisk helse handler om de ressursene som mennesket innehar til å leve gode liv, til tross for utfordringer eller til tross for sykdom. I tillegg viser Antonovsky til at det å oppleve mening og sammenheng i eget liv, altså det å forstå seg selv og den konteksten man er en del av, er viktig for god psykisk helse. Så, hvordan kan dette utvidet psykisk helsebegrepet forstås inn i klasserommet? Det lurer jeg på. Og for meg så har det her med elevmedvirkning, som Lasse var inne på, vært veldig nysgjerrig på hvordan kan vi utvikle en undervisningspraksis inne i klasserommet knyttet til skolefaglige aktiviteter der elever har større grad av medvirkning. Det var kanskje en av de bolkene du viste, Lasse. Og det her tenkte jeg, det her vil jeg ut i Trondheimsskolen og se nærmere på. Så jeg satte i gang en såkalt intervensjonsstudie der lærere får prøve ut et undervisningsopplegg som gir elever økt mulighet til å bestemme selv i løpet av skolehverdagen. Og ifølge den kanadiske psykologen Albert Bandura er det å bestemme selv, eller det å innta rollen som aktør eller agent i eget liv, kanskje den viktigste byggesteinen for god psykisk helse. Det å bestemme selv, sier Bandura, er ikke bare et potensial vi har, men vi er sterkt motivert for å utnytte det. Selvbestemmelse eller selvkontroll er også faktisk noe Sølvi Lillejord og hennes kollega trekker fram i denne helt ferske rapporten om stress i skolen. Og de sier at det å gi elever selvkontroll, som er det ordet de bruker, i skolearbeidet virker forebyggende på skolestress. Problemet er, slik elevundersøkelsen viser, at elever i den norske skolen ikke opplever særlig stor grad av selvkontroll i skolearbeidet. Kanskje er det mer i elevråd og andre fora at elever blir gitt denne type medvirkning. Så i mitt forskningsprosjekt var det elever fra 3. til 7. trinn som da fikk erfare å bestemme mer selv, en dag i uka over et skoleår. De fikk blant annet bestemme rekkefølgen og tidspunkt for ulike arbeidsoppgaver i ulike fag. De fikk bestemme selv når de skulle samarbeide med en gitt læringspartner om ulike oppgaver. Og de fikk også bestemme, eller heller kanskje kjenne etter, når de trengte en pause. Så denne dagen var det ikke noe friminutt, typisk. Det var mer at de skulle drifte seg selv gjennom dagen, og så skulle de vite at de ble ferdige med første prioppgaver, mens andre prioppgaver kunne da stå igjen når dagen var omme. 40 elever og 6 lærere ble intervjuet. Så, hva skjer når elever blir gitt økt mulighet til selvbestemmelse i klasserommet? I intervjuet så beskriver elevene en sosial orientering som følger av det å få bestemme selv. De erfarer at de deler mål og intensjoner med medelevene sine, og at de lettere får til skolearbeidet når de jobber sammen. Vi har jo egentlig visst det, sosial læringsteori. Vi vet jo godt at læring skjer bedre i samarbeid med andre. Utfordringen blir kanskje å legge til rette for det, men også legge til rette for at elever initierer det selv og kjenner hvor sant det er. Og når elevene sine erfaringer analyseres, så trer det frem at de opplever indre motivasjon for skolefaglige aktiviteter når de bestemmer selv. De forteller til meg, Marit, det er morsomt å bestemme selv. De sier, jeg liker å være min egen sjef. Eller, jeg blir glad når jeg mestrer å ta ansvar. Eller, jeg får lyst til å gjøre mitt beste. Og det å bestemme selv, beskrive dem, gir dem et slags eierskap til skolearbeidet.
En elev forteller at han før opplevde å gjøre skolearbeidet for læreren sin skyld. Når han får bestemme selv, så gjør han det, sier han, for sin egen del, fordi han har lyst til det, fordi han er interessert og har glede av det. Tenk dere det. Jeg undrer meg. Er ikke det å gjøre noe fordi man har lyst til det selv, helt grunnleggende for å oppleve mening og sammenheng, slik som Antonovsky hevder er viktig for god psykisk helse. Og så viser elevene til at de opplever å ha fått en ny tillit fra læreren i det å bestemme selv. Og her er det en elev sier da, om den nyerfarte tilliten fra læreren. Når jeg får bestemme mer selv, føler jeg at læreren stoler på meg, at han tror på meg, og da stoler jeg mer på meg selv også. Og så tror jeg at andre kan stole på meg, når jeg blir voksen for eksempel. Når en av lærerne som er intervjuet reflekterer over elevens erfaring av dette skoleåret, så sier hun: «Jeg ser jo det nå, at elevene må få muligheten til å mislykkes hvis de skal føle at de lykkes en gang.» Tenk det. Jeg ser jo det nå, at elevene må få muligheten til å mislykkes hvis de skal føle at de lykkes en gang. Men hvis noen av dere trodde at det var lett for elever å bestemme selv, så er det altså ikke det. Noen elever trenger støtte fra læreren for å finne giret. De må finne giret. Og de må erfare og få støtte til å drifte skolearbeidet gjennom dagen. Andre elever trenger støtte i å oppdage bremsen, og ta pauser og legge lista litt lavere. Faktisk så var det overraskende mange elever i denne studien som strevde med det å bremse ned. Mange gikk hjem med hodepine. Og kanskje ikke det så overraskende egentlig, fordi at det er jo i tråd med det forskningen viser, at barn og unge i dag stiller så høye krav til seg selv. Og nettopp derfor tror jeg at hvis, eller ser for oss det motsatte da, at elever aldri erfarer å bestemme noe selv knyttet til eget skolearbeid, egne skolefaglige aktiviteter, hvordan skal de da utvikle selvbestemmelse som en livskompetanse? Selvbestemmelse må faktisk læres gjennom differensierte utfordringer på lik linje med skolefaglig læring. Dermed trer det fram at det kan være lurt, synes jeg, å tenke at folkehelse og livsmestring som tverrfaglig tema kan oversettes eller omsettes i sånn her type sentral livskompetanse. Er dere med? Og da skjønner vi at psykisk helse i skolen er direkte knyttet til, sånn som du var inne på, hva skjer i klasserommet, hva skjer i den ordinære opplæringen, hvordan legger vi til rette? Elevene sin psykiske helse i skolen engasjerer mange, men kanskje mest elevene selv. Dette er det min kollega, Anne Toril Klomsten, erfarer når hun drar ut i Trondheimsskolen og forsker på livsmestring på timeplan, som et pilotprosjekt i Trondheim kommune. Hun sier elevene er klar for dette, Marit. De er takknemlige, som at de har ventet på det, kanskje litt for lenge. Og dere, jeg leste et sted at Per Fugelli hadde en helt egen evne til å nå inn fram til barn og unge med sine budskap. Ikke vær et ett-tall på jorda. Bry deg om flokken din. Ja, for det er elevene sin framtid det angår. Lykke til med arbeidet. Takk for meg. Tusen takk. Vær så god. Da er det på tide med en pause. Før det vil jeg bare si det som sikkert mange lurer på.
Presentasjonene som blir holdt blir lagt ut på konferansens nettside der dere meldte dere på. Så skal vi være tilbake 10.35. Vær så snill og vær precis på vei ut. Hvis ikke du har hilst på sidemannen, så synes jeg du skal gjøre det nå.